When you try your best but you don't succeed. When you get what you want but not what you need. When you feel so tired but you can't sleep. Stuck in reverse. Lights will guide you home and ignite your bones, and I will try to fix you. Tears come streaming down your face. When you lose something you can't replace. When you love someone but it goes to waste. Could it be worse? To fix you. Thomas, se her. Alle reiser seg. Hvordan oppleves det? Det her var skikkelig artig, ass. Ja. Ja, altså, jeg er enig med datteren din. Du er en blomst. Takk, ass. Ja. Ja, Lena. Hei, hei. Hei, hei. Henslike hei. Oi, oi, oi. Thomas, det der var helt sinnssykt bra. Det var rørende, og samtidig den der råskapen, det var sterkt. Jeg fikk helt frysninger. Her har jeg satt. Jeg er litt speechless, faktisk. Jeg synes du er det hver kveld, Thomas, ikke det? Jo, men det her var jo bare, han har jo noe helt spesielt. Det er ingen tvil om. Du gjorde det helt fantastisk bra. Ja, Martin, du reiste deg, du også. Ja, det var kjempebra, for altså, du blomstrer, no pun intended. Men ja, du kommer virkelig til rett i den låta, og på scenen nå, og den måten du på en måte bærer oss gjennom fra det sårbare til det energiske mot slutten, er bare helt fantastisk. Hvordan er det å få så mye skryt, Thomas? Nei, det er helt sinnssykt. Jeg kommer ikke til å skjønne noe av det her før. Nei, du får se på nettet da, vet du. Ja. Se det på nytt. Se det på Sumo! Ja.